Yeah. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again. Du, stein brakk staven. Sivert, skyve tidlig! Ja, bra jobbing! NM Donbass. Let's go! Sove her, eller? Kjøpe de, eller? Halla, Leo. Skal dere lage sånn TikTok-video igjen, da? Ja. Er du i form, eller? Jeg er i p***form. Er det short? Jævlig, hvor mange mat nå? Her er det viktig å hente ut et høyde før svingen, at dere gjør svingen litt stor, og så kutter den i dårlig fall her cirka. Søker litt høyre her, og så kutter svingen. Her er det høy fart inn i bakken. Nei, det er jo høy fart inn i bakken. Det er viktig å ta med seg ganske tunge gir inn. Før du girer om, altså tungt overlands til lett overlands, før du klarer til pannlegg. Og så lønner seg hele turen i etterkant her, så er det egentlig jobbeparti hele veien, helt ok, nesten på stadion altså. Hvor godt du tar den svingen her, avgjør hvor god fart du har inn i den kneika her.
kun 8 tiendeler bak. Sivert Bjørndalen, Simo Trondheim IL. Og så det 2,7 sekunder bak på en tredjeplass. Jakob Lundby, Østre Toten skilag, NTG Geilo. Nummer 6, Stian Fjellreim, Hernes IL, NTG Lillehammer. 2 hours later. Oi, skal jeg filme litt? Ja, da trekker jeg fotoet. Natturbildet her også, ja. Det er natturbildet her, tror jeg. What? Det var det. Hvordan er det for en sportsbåt og noe jobb? Ja. Yes. Ja, du har jo sånne briller som han der. Fuck! Åh, nei! Faen! Åh, den var nøy! Jævlig, du la meg rett!